Fra 15. til 18. februar 2024 arrangerte Nasjonalt Bønderåd med Jon Steinar Kjøllestad i spissen Nasjonal Bønnekonferanse på Grimerud. Dette er en årlig konferanse som har holdt på i over 20 år. Årets konferanse samlet 400 deltakere. Jon Steinar Kjøllestad, vi befinner oss nå på Grimerud, og Nasjonal Bønnekonferanse er godt i gang. Hvordan har du opplevd det så langt? Fortell litt om budskap, hva som har kommet fram i konferansen. Det er jo alltid godt å komme sammen med folk fra hele landet på denne måten her, og be for Norge, be sammen, søke Gud. Og vi har en opplevelse litt sånn som Moses førte folket ut for å møte Gud. Så sto det ved foten av fjellet, og så var det liksom begynte det å ryste, og det kom lyder. Vi er på en måte der at vi ønsker, som Gud sier, at vi skal gå opp på dette fjellet og ha et møte med ham i nasjonen vår. Formålet var å komme sammen for å be for Norge som land og folk. Det gledelige dette året er alle de unge deltakerne som kommer for å be, i tillegg til de trofaste eldre som har bedt i mange år. Det forteller Kjøllestad og fortsetter. Tjenesten må gå videre til nye generasjoner. Det er også veldig sterkt å høre det at allerede en del unge mennesker i Norge har kommet inn i dette her med nødsbønnen. Det er noe positivt. Man hører gjerne ungdommen nå, ikke sant? Hvis jeg er ikke der hvor det skulle være, men stemmer ikke helt, Jon Steinar? Ja, det stemmer absolutt ikke. De under 30 som er her, og de som er tenåringer nå, de har kjent på en smerte og et press som denne tiden gir. Og de har kommet i nød, sånn som egypterne undertrykket israelittene den gangen, så kom folket i nød og begynte å stønne til Gud og rope til Gud. Og det er det ropet som kommer opp fra denne generasjonen her, og det må vi bare, vi må også koble oss på, vi som er litt eldre, og være med i det ropet også. Those who sow with tears, de som sår med tårer, they will reap with songs of joy. De skal høste med jubel. This is Psalm 126:5. Those who sow with tears. Salme 126:5, de som sår med tårer. That they will reap with songs of joy. Det er et løfte om at de skal høste med jubel. I believe that as we're longing for revival, jeg tror at mens vi lengter etter vekkelse, God is looking for men and women who are willing to sow with tears. Så ser Gud etter menn og kvinner som er villige til å så med tårer. God is looking for men and women. Gud ser etter menn og kvinner who are willing to receive the gift, som er villige til å få gaven of travailing prayer. Av en slik, jeg skal, I will just explain travailing prayer for Please. A moment. Vi kommer til å bruke det uttrykket travailing prayer gjennom denne talen, og akkurat travailing prayer kan være litt sånn vanskelig å oversette godt hvis noen har et fantastisk forslag. Det kan være arbeidende bønn, nødsbønn, bønn med tårer, dyp, inderlig, vedvarende, den type bønn. Ja, vi fikk høre et vitnesbyrd om en ung jente som hadde fått det vekket i seg på 15-årsalderen, og det overrasket faktisk meg litt grann også. Men personlig så har jeg jo hatt litt dette allerede, men ikke kanskje finnet en familie i det. Jeg har tenkt at det er litt sånn enkelttilfeller og litt rart med bare meg, men så plutselig var jeg et rom full av eldre, yngre, midt på, som alle på en måte får ropt ut en sånn desperasjon for frihet for sin egen nasjon, og det var bare så vakkert å føle at man ikke er alene i det. Ja, og det synes jeg har vært så deilig, blant annet her på Day Night, at det er, når det er mer rom for den fribønnen, så har jeg også sett unge folk gråte, rope, bare med hjertet på utsiden, rope til Gud. Så jeg har sett det blant unge, ja. Mm. Et sentralt skriftsted er 2. Krønikebok 7:14. Hvis da dette folket, som mitt navn er nevnt over, ydmyker seg og ber, søker meg og vender seg bort fra sine onde veier, skal jeg høre dem fra himmelen, tilgi dem syndene og lege landet. Poenget er omvendelse og ydmykhet, både personlig og for nasjonen, forteller Kjøllestad, som henviser til Norges historie med vikingtid og dårlig behandling av det jødiske folk som eksempler. Det handler om å justere nasjonen etter Guds vilje. Og det er det vi ønsker å se nå. Vi trenger det desperat i landet vårt for mennesker som kan gå inn i forbønn. Og den visjonen vi ønsker å gi da, i retningen av bønnene, det er at Norge skal bli forvandlet, at det blir en transformert nasjon, tilbake til Gud. Litt sånn haugevekkelseaktig, at mange områder av samfunnet blir endret.
Og da trenger vi også å be for alle de høye stillinger. Vi trenger å be for media og familiene og for bedriftene og så videre. Arild Stav, du er på nasjonal bønnekonferanse på Grimerud, og hvordan har det vært så langt? Helt fabelaktig, som det alltid er. Jeg føler vel at jeg har vært her liksom opp gjennom århundrene, ja, nå, for det har vært mange år her. Men er det et av de konferansene eller de stedene jeg føler jeg må være med på hvert år i kristennasjonen, så er det her på Grimerud nasjonale bønnekonferansen. Fordi jeg tror at en ting er at vi prøver å finne ut av hva det Gud har på hjertet og hvor går veien. Men det er også en utrolig styrke å komme sammen på tvers av alle områder i nasjonen. Og det å se at vi er mange når vi kommer til stykket, som har det samme brann i hjertet om at vi ønsker å bevege nasjon og folk tilbake til det Gud en gang hadde tenkt at vi skulle være. Og så opplever jeg at det er veldig det som skjer akkurat i disse dagene her. At vi blir minnet på det at vi er nærmere Jesu gjenkomst nå enn noen gang. Det er mange tegn i tiden. Det er mye som er alvorlig, men så er det også noe som er utrolig flott midt i det. At vi står i en tid som er så høyprofetisk, og som inneholder så mange ting som vi må bli begeistret og få lov til å være med på. Ved Guds nåde og det store privilegiet han har gitt oss, så er vi her akkurat nå. Og det er jo, og så sammen med alle de hellige da, som jeg pleier å si, så skal vi fatte høyden, lengden, bredden, dybden og forstå Kristi kjærlighet og overgå, som overgår all forstand. Og så er det dette fantastisk til slutt, så vi kan bli fylt av hele Guds fylde. Og det opplever jeg at vi er i nærheten av noen ganger her når vi kommer sammen. Sina Salpones, du befinner deg på nasjonal bønnekonferanse. Hva har du opplevd så langt? Jo, det har vært fantastisk fint å være her. Det har vært et sterkt møte nå med mye opplevelse av Guds nærvær og et kall til omvendelse fra å leve våre egne liv uten, eller bare på autopilot, til å komme liksom ned i dypet med Gud og høre hva han vil og gå i takt med han og åpne opp. Dette møtet her var veldig spesielt, åpne opp for hans følelser. Og ikke være så følelsesløse, kanskje kristne på autopilot, men å virkelig, det står jo Jesus var i Getsemane, og han gråt. Det står om han at han så utover Jerusalem og gråt, men hvor er vår gråt? Er vi blitt så besteborgerlige kristne at vi liksom bare sitter pent og har sminka i behold? Det har ikke jeg nå, tror jeg. Og kontroll på møtene? Og kontroll på møtene, og at vi kjører vårt opplegg. Eller kanskje det er på tide å komme ned der Jesus er, og sitte sammen med han og gråte over Jerusalem, eller over Norge, over Kristiansund, Kristiansand, ikke sant? Og gråte med Jesus, og gjennom det være liksom inni ett med det han gjør, da. Koble oss på. Ikke drive med vår egen kristendom, men være der Jesus er. For vi lever jo nå i en tid hvor det virkelig, det må en forandring til. Men du refererte til at du må komme nå, Gud, hvis ikke så er alt ute med oss. Det ropet har vel allerede begynt å stige opp til Gud fra nasjonen vår. Ja, og det var veldig vakkert å se at det var flere unge som sagt at det er mange unge som bærer i seg denne bønnen som heter travailing prayer, da, som er denne arbeidende nødbønnen, som er sånn et rop fra dypet, liksom. Og som ikke gir seg, og som ikke bare er sånn, ja, Gud velsign dette møtet, amen, og så gjør vi vår ting. Men at vi setter oss ned med Gud og sier, Gud, hva er det du gjør nå? Ok, hvordan kan vi jobbe med det? Hvordan kan vi be med det? Sånn at din vilje faktisk skjer. For det er jo det som er meningen, ikke at vi skal lage masse kule, flotte kristne program. Kjempebra det. Men hvis Gud holder på med noe annet, så blir det en synd. Altså, selv det gode vi gjør kan bli synd. Vi bommer på målet hvis vi bommer på det Gud holder på med. Så vi må liksom puste dypt nå, tenker jeg, som kristenhet i Norge. Roe oss ned. Sette oss ved hans føtter, for det sier han er én ting som er nødvendig, og det Maria gjorde det. Så nå må vi sette oss ved Jesu føtter. Nå må vi komme til han.
og så må vi høre hva han gjør, høre hva han sier, og så må vi bli med han i det han gjør. Og da må vi inn ofte i denne nødbønnen, hvor man ikke bare gir seg, men sånn som de gamle trosheltene som ba også, så må vi be til det skjer da. Håkon Georg Mo, du er her på nasjonal bønnekonferanse på Grimerud. Hvordan har du opplevd den så langt? Jeg kom i går kveld rett inn i kveldsmøtet, og det tok jo bare fyr med en gang med disse svenske lovsangene. Så taket på låven, det reiste seg med en gang, og Guds nærvær var så sterkt til stede at det var helt fantastisk. Og talen til Alf Magnus, hvor han på en måte beskrev den tiden vi lever i, som egentlig er litt sånn deprimerende og alvorlig, men hvor han klarer å løfte det til et perspektiv av at vi kjenner på en takknemlighet over at vi skal få lov til å leve akkurat i denne tiden med denne umoralen, så skal vi få være lys og ikke minst salt. Og den gleden å få lov til å være med i det oppdraget, den kjente jeg på som en fantastisk ting å få lov til å stå i, tenker jeg. For dette er jo veldig spesielt, Håkon Georg, for du er jo arrangert, altså man kaller det verdiåret 2024, det nærmer seg kristenretten. Hvor var Norge før kristenretten ble satt? Er det noen paralleller her? Ja, altså det var en som sa i morges til frokosten at det som vi har opplevd i Israel i fjor høst, det var jo slik som vikingene levde i Norge for 1000 år siden. Og vi ser jo en del tegn i tiden som er av den karakter, av at vi på en måte har kommet rundt sirkelen og tilbake der vi var. Og da tenker jeg at da er det et viktig budskap at vi kan være lys og salt i denne verden. Men da kan vi i tillegg til Guds ord også få lov til å kjenne tilbake på vår historie, og blankpusse den historiske arven, og da få lov til å minne hverandre på at det var for 1000 år siden vi fikk de kristne lovene satt på Mostar, og 250 år etterpå, i 1274, så var det Magnus Lagabøte som kom ut med disse lovene da, mellom to permer. Og det er altså fantastisk at vi i 2024 skal få feire disse to jubileene, og som jeg også forstår, det er altså 200 år siden Hans Nielsen Hauge gikk bort. Så det er altså tre flotte jubileer vi skal få løfte frem for å peke på Jesus. Dette kan vi ikke kalle tilfeldigheter. Nei, det var det jeg satt og tenkte på når Magnus Lagabøte skulle forberede sin landslov. Jeg tror han begynte 6 år før, altså i 1268. Og så tenker jeg, jeg lurer på om han satt og så tenkte, du, jeg tror vi blir ferdig til 1274, så det blir akkurat 250 år. Jeg tror han hadde litt humoristisk sans, jeg. Du, hva er det som gjorde at dere havnet her av alle steder? Du kan se på det, ok. Jeg ble spurt av foreldrene mine, og så sa jeg ja. Og så kjørte jeg bilen hit og dro hit veldig intentionally, for å oppleve Guds nærvær. Det betyr at dette låter for meg som, dette er ganske kjent for deg. Ja, jo, jeg vokste opp her. Ja, så det er egentlig å komme tilbake til røttene. Ja, vel, ja. Ja. Så du har vokst opp i ungdom i oppdrag, altså? Ja, jeg har det faktisk, ja. Jaha. Men du har ikke gått lei? Jeg var jo det en stund, og så nå er jeg ikke det lenger. Nei. Vi har våre, alle har vi våre prosesser. Ikke sant, ja. Sånn er livet. Sånn er livet for oss alle, det. Ja da. Og så du da? Jeg er ikke vokst opp om noen oppdrag, men jeg er bestevenn med Miriam, så jeg har vært der veldig mye på grunn av henne, egentlig. Og så bor jeg... Jeg er lukket pokal som helst. Jeg kommer fra Stange. Og så bor jeg i området, og så... Jeg er jo i kristenmiljøet i Hamar, så er ikke så stort, så man får jo vite hva som skjer, spesielt på Grimerud da. Så jeg har aldri vært der før faktisk, men jeg tenkte jeg hadde lyst til å være her en gang og se hvordan det er. På bønnekonferansen. Men jeg har vært ny på Grimerud, ja. Og det jeg har lyst til er å høre god forkynnelse og Guds nærvær. To deltakere på en bønnekonferanse. Hvorfor er dere her? Vel, vi kommer jo fra en liten plass på Sunnmøre da, så vi trenger å komme oss ut og få litt påfyll. Å være sammen med andre, og det synes vi er veldig kjekt. Ja, og du da? Ja, nei, vi trenger påfyll, og vi trenger inspirasjon til å fortsette i kampen i Guds rike. Dette er tydeligvis noe dere er kjent med fra før, dere da? Det stemmer, det. Det er vel, jeg vet ikke, 4. eller 5. året, noe sånt. Ja, vi har vært mange ganger tidligere, så det, vi vet hva vi går til. Ja. Selv om det er nye ting som skjer hvert år, og det er jo det som også er inspirerende. Men er det dette med bønn som, eller det å treffe folk, eller husk på at nå må dere svare ærlig, vet du? Ja, men det er begge deler. Det er både det å få treffe andre som likesinnede, og dette med bønn.
det opptar oss veldig mye, og at, som vi hører, at det er bønn som forandrer nasjoner og forandrer mennesker. Og det er vi veldig opptatt av. Ja. Er det samme med deg da? Ja, det er helt klart begge deler, at kunne treffe venner og folk du har samme utgangspunkt som, og hvor vi kan prate sammen om, ja, om viktige ting, og naturligvis også dette med å be. Vi bor i Valldal, som sagt, og der Olav den Hellige gikk gjennom Valldal i 1029, og han setter skipa sin omtrent på det stedet hvor huset vårt står i dag. Og da han kom, ifølge Snorre, så skjedde de fire første mirakler rundt Olav, og de skjedde i Valldal. Sterke forpliktelser, med andre ord. Så er klart dere må følge opp. Det er klart det. Så må vi hit inn og få litt mer inspirasjon og treffe andre som tenker sånn som vi gjør. Men hvordan er stemningen på der dere kommer ifra da, liksom? Er det mange kristne der? Nei. Nei, enkelt og greit. Nei, det er det ikke. Det er vel alt for få. Alt for få. Ja. Men da er det greit å komme seg ut. Og hvor lenge har dere vært her da? Eller hvor lenge blir dere her? Vi blir jo her til i morgen da, og så drar vi hjem igjen. Ja, ja. Tilbake til hverdagen. Ja. Absolutt. Jeg må jo si, to unge, pene jenter som stikker på en bønnekonferanse. Hva er det som gjør at dere er her? Nei, altså, jeg har jo egentlig vært med på bønnekonferansen hele livet, egentlig. Og første gang jeg var her var 3 måneder. Så det er jo liksom, ja, litt en selvfølge, og jeg er veldig glad i bønn. Skjønner du? Kan du si sånn, det har blitt en skikkelig tradisjon? Ja. Det er det. Og du da? Ja, det er ganske likt. Jeg har også oppvokst på Grimmer her, ja. Så vært med siden vi var små, ja. Men dere bor ikke her nå, fikk jeg inntrykk av? Jeg bor rett opp veien her. Jaha. Men jeg vokste opp på Grimmer. Mm. Ja, vi flyttet vel for noen 10 år siden nå, ja. Så da bor vi rett borte her vi også. Ja. Men dere er her fra tid til annen allikevel? Ja. Mm. Men akkurat det med bønn, det er liksom, ungdommer er jo ikke kjent for det i meste områden. Nå spør jeg dere kanskje nesten privat, i hvert fall personlig. Holdt på å si, hvordan ber dere da? Nei, det er vel mest. Jeg liker å be litt sånn gjennom dagen også. Litt sånn gjennom også. Jeg jobber nå ute som snekker faktisk. Oi, oi, oi. Så da pleier jeg, for når jeg har litt tid og ekstra tid mens jeg gjør noe, så pleier jeg å bare be litt sånn gjennom dagen og gjennom forskjellige ting og sånn. Ellers så er det jo godt å gå gjennom kvelden. Bare hva som skjedde med dagen og ja, jeg vet ikke. Ja. Jo, men det var det jeg var ute etter. Ja. Hvordan du opplever det? Ja, jeg pleier å starte dagen med å be. Og litt i samme egentlig, prøver å snakke med Gud gjennom dagen. Ja. Til slutt tar vi med et lite utdrag fra en samtale mellom Elisabeth Mork og Sara Bruhl om hvordan framtiden ser ut for bønnearbeidet. Hun er tydeligvis ikke bekymret, men ser tvert imot en ny generasjon på tvers av landegrensene som vil søke Gud mer enn noen gang. This is a global generation. This is a generation that watches what God does in another place and receives us here. So if revivals, you know, think about Wales in 1904, this is 120 years ago, it broke there in Wales and it touched South Korea. That's the other side of the world. If revival touches anywhere in the world today, I believe this generation is so connected that it has the potential of going global. For vår egen skyld, for nasjonen Norges skyld, og ikke minst Europas framtid, er det vel ikke noe mer passende enn et rungende amen.